Hallo alle sammen, det Matboksen her, og i dag tenkte jeg at jeg skulle prøve ut Sonic Frontiers. Jeg vet ikke om jeg kommer til å lage en serie ut av dette, men jeg tenkte jeg at jeg skulle prøve det ut. Sonic Frontiers, la oss velge New Game. Vi kan spille på normal, og så Action Star og High Speed Star, og forskjellen på det her. This style is recommended for people who are not familiar. Jeg familiar with Sonic Games, så vi velger High Speed Style. It's all coming online. The ancient secrets will be mine. Status report. Answer me. Simulations complete. Executing protective initiative. What? No! No! The Chaos Emeralds here, right? Let's find out what drew them here. Oi, vi starter allerede, men du, Sonic må totally ha fått en ny voice actor, for stemmen var annerledes. Ok, boost! Ok, du, det litt sånn uvant, fordi... Hæ? Boost igjen? Hva? Nå skjønner jeg ingenting. Boost igjen nå? Hjelp! Ok, hvor boost trailen min? Skal det ikke være en boost trail bak meg? Så det veldig uvant. Jeg tror jeg booster, men det liksom ikke noen boost trail bak meg, så det veldig uvant. Jeg så vant til at liksom sånn boost trail bak meg, så skjønte ingenting, men jo. Det er en stund siden jeg spiller på PlayStation 5, så jeg må se om jeg klarer å lære meg kontrollen. Men skal det ikke gå an å trykke på noe? Ta triks og sånn? Sånn som i Sonic Generations, nå gikk jeg glipp av den der røde pengen. Hæ? Hvorfor funker ikke homing attack? Hva? Hvorfor? Ok, jeg vet ikke helt hvorfor, men av en eller annen grunn. Så kan jeg ikke bare trykke på to ganger på X for å ta homing attack. Jeg må trykke på X og så firkant. Det likte jeg ikke helt, fordi... Det så mye bedre hvis jeg bare kan bruke én knapp. Hvorfor må jeg bruke flere knapper? Nå starter jeg med å klage veldig, men liksom... Den spiller ikke helt likt som andre songspill der jeg ikke har glipp av den tingen. Ok, det var revva. Det gikk helt forferdelig. Jeg forventet at det skulle spille som Sonic Generations, fordi det så ut som jeg spilte Sonic Generations. Men det var annerledes, det var ikke noe boost trail, og jeg kunne ikke gjøre triks i lufta. Som var litt sånn rart. Leave cyberspace. Oh.
Charles? Amy? Oh. Whew. Looks like I'm the only one who made it out of that. Whatever it was. Whew. Mortal. Ugh. Hello? You have done the impossible. You have escaped cyberspace through your own power. You are the key. Key, huh? Sure beats being called a rodent. Are you saying I can rescue my friends? Find the Chaos Emeralds. Destroy the Titans. Tear down the walls between dimensions. Yeah, okay, sure. How about a little context? Hello? Oh well. Some direction is better than none. Here we go. Okay, den stemte Sonic veldig rar. Den høres unaturlig ut. Jeg vet ikke helt hva det den litt mørkere, og så en slags... Han snakker på en sånn rar måte. Det høres som han snakker litt sånn utydelig. Jeg vet ikke, litt sånn mumlete når han snakker. Jeg vet ikke. Det høres ikke ut som Sonic. Jeg synes det bare så veldig rart, men jeg får bare være sånn. Jeg får ikke gjort noe med det. Okay, hva dette for noe rart? Reach the goal. Clear with S-rank. Clear with 250 rings. Final red star rings. Ok, det kan vi gjøre etter hvert. Jeg ble bare kastet inn i det. Jeg liksom visste ikke hva kontrollen var, for vanligvis kan jeg bare dobbeltklikke liksom på hoppeknappen og gjøre en homing attack, men her måtte jeg liksom drikke på firkant, som synes var veldig rart. Og vi kan tydeligvis gjøre dobbelthopp. Det nytt. Og så rød kan vi gjøre den, og da spritter vi. Nice. Ok, jeg må bare lære meg kontrollen litt mens vi går. Og jeg digger at det regner. Jeg elsker regn i spill, og på ekte for så vidt. Det ser ut som vi har blitt droppet i et sånn stort åpent område. Det er et eller annet objektiv der borte, men jeg ser det greiene der borte da. Jeg vil jo veldig gjerne se hva det er, men vi får gå bort hit først da. Hva er dette for noe? Da får vi vel bare gjøre det, men jeg skal liksom bare... Var det riktig? Jeg føler ikke at det der gjorde noe som helst. Wow! I'm so fast! Ja, men hallo da! Og så skal jeg bare løpe på dem. Vent, hæ? Åja, jeg måtte bare stå på det lenge nok. Og så kunne jeg lukte det da. Men hva er dette for noe? Et pigget hjerte, men hva er det... Hva gjorde det? Er det... Hva kan jeg bruke det til, liksom? Er det noe under ansiktet mitt? Nei. Vi får finne hva det er til etter hvert, men... hva er det for noe her borte? Jeg må se hva som er her borte! Jeg ser det gå hit. En kasse! Vi får bare utforske litt grann. Wow! Se på my go! Vi fikk et hjerte. Vet ikke hva det gjøres, brukes til. En plattform her borte også, skal vi se. Vet fortsatt ikke hva... Forskjellen mellom liksom action-style og high-speed-style er, betyr det at jeg er raskere eller noe? jeg vet ikke helt, jeg må bli vant med kontrollene. Den spilles litt sånn, litt uvant. Kontrollen er litt uvant, men jeg tror jeg skal lære meg å bruke det etter hvert, altså. Det skal sikkert gå når du gjør triks, men kanskje jeg ikke har lært det enda, liksom. Kanskje jeg lærer etter hvert, jo! Og nå tar jeg alle disse. Yeah, så de dør med én gang. Jeg er Sonic. Sonic the Hedgehog. Skill piece and seeds, ok. Da plukker vi opp det. Det er sikkert kjempebra. Se, vi har alt støffet. Vi er fantastisk, og vi er så fast. Vi er super fast. Oh my god! Look at me go! Men det var penger her også. Jeg kan ikke la dette være igjen. Vi må jo få tak i alle ringene, ikke sant? Wee! Bloop! Og de tingene der vi får, vet jeg ikke hva er egentlig, altså. Som på avstand så minner de meg om de der, hva heter det, Twilight-monstrene fra Twilight Princess. Du vet de som dropper ned fra portalene i himmelen. Jeg husker ikke hva det heter, er det Twilight Beast bare? Et eller annet sånt, jeg tror det er Twilight Beast, eller... Jeg husker ikke nøyaktig hva det heter, men i hvert fall de skapningene, det ligner litt på de. Ikke sånn kjempe mye, men litt liksom måten de gikk på og måten de sto på og sånn liksom, jeg vet ikke. Jeg bare ga meg de vibbene. Intuisjonen min funket. Jeg knuser den kassa. Bam! Men pengene mine! Jeg skal ha pengene!
Den ene kronen er min, eller ringen. Om du skal si ring. I mean, Sonic World nå, ikke Mario. Det er veldig viktig at jeg sier riktig. Se på disse pengene. Hva? Åja, vent. Det der må vi gjøre en gang til, for det gikk ikke bra. Hæ? Oi, jeg fikk det til. Hjelp! Jeg gjør så mye rart her. Wow! Jeg blir vant til det som er mest vanskelig for meg, er at dobbeltklikk på X ikke er homing attack. Men hvordan er det jeg skal fjorte? Kan jeg bare trykke på A, liksom? Eller X, mener jeg? Hæ? Men har jeg fått ring dash? Så vidt jeg vet så har jeg ikke ring dash. Kan jeg booste i lufta? La oss prøve. Kanskje det er det. Jeg er litt usikker på hva den vil jeg skal gjøre, men vi prøver. Og så hvis jeg hopper en gang, og så booster igjennom. I mean, det funket. Wow! Ninja! Just lock on and defeat the Guardian. Guardians er veldig kraftfulle. De er større enn vanlige enemies, og har spesielle angrep. Studer angrepene deres for å finne en åpning. Mens den enemies targeted, lock on them by pressing R. Ok, så her har vi vår første boss. Regner med! Vi dør! Vi må ringene mine! Hvis vi er Sonic, så dør vi! Og vi ikke har ringene våre! Kom deg vekk, Sonic! Du dør! Yahoo! Combo! Ho! Yahoo! Ok, en gang til! Vekk! Vi skal ikke dø til deg! Den stygge, kantete skapning! Fikk en trophy. Det er sykt kult, da. Wow! Portal gear! Oi, den så viktig ut. Den var ganske viktig, for vi åpnet et helt nytt område. Yeah! Oi, sånn her borte. Å, men sånn i kassene! Hvordan skal jeg... Jeg kommer jo ikke til å bli ferdig med det spillet, for jeg ser ting overalt, og så må jeg gå frem og tilbake for å få alle tingene. Det er litt sånn... Det er litt sånn dumt for meg, da, for jeg er sånn, hvis jeg ser en ting, så må jeg få samlet det! Men, Sonic... Det er en kasse til der, og penger. Vi kan ikke være her oppe. Greit, vi får gå videre, da. Åh, jeg ser ingenting! Det var skummelt. Det var skummelt, for jeg så seriøst ingenting. Wow, men hva... Kamera, det svar ting på siden, jeg fikk ikke sett det. Turn the statue to open the gate. Ok, men jeg var ikke ferdig med det jeg drevet med spill. Jeg vil ha de pengene der oppe, eller ringene. For å være sonisk korrekt. Hva skjedde nå? Åh, det var en fan. Det var en liten sånn, hva heter det på norsk da? Vifte. Det var en vifte der. Fight-knapp! Ok, vi fikk til. Det med å lære meg, det er så uvant. Se, liksom... Det kan være homing attack eller slå. Og X er bare dobbelt opp. Og så må jeg booste for å gjøre sånn, og det er så unaturlig. Jeg er vant til å bare liksom bruke homing attack, ikke sant? Så det må jeg vende meg til. Kommer sikkert å vende meg til etter hvert, men ikke med en gang for å si sånn. Og så kommer jeg til alle de greiene der, jeg skulle komme gjennom gaten. Trodde du kunne gjemme deg oppe i fjellene fra meg. Tro om igjen. Wow, men hva er det? Jeg skjønner ikke hva disse tingene er. Jeg hadde plukket opp mange av disse, men jeg vet ikke hva de er til. Det står 9 hjerter, men what is it? Føler ikke jeg har fått noen forklaring på det. Ok, akkurat... jeg skjønner ikke helt vitsen med sånne type puzzles i et Sonic-spill, men greit nok. Det er sånn som unødvendig av et Sonic-spill, synes jeg da. Sonic-spill er liksom speed og platforming, ikke puzzles. I min bok så er det i hvert fall ikke det. Men vi får håpe at det ikke er veldig mange av de puslespillene, for det er litt sånn... Det er sånne ting som ikke passer helt inn i Sonic, synes jeg da, personlig. Du kan gjøre det på steiner. Det var nice om jeg gjør det, for jeg fikk masse penger fra det. Får jeg det uansett hvor jeg gjør den? Åja, jeg trodde kanskje jeg gjorde noe spesielt for å gjøre det ved steinen, men det gjorde jeg ikke. Men Unlimited med rings? Yeah, vi klarte det! Den var egentlig litt sånn satisfying skill å bruke, faktisk. Den likte jeg. Den var ikke der i sted. Den var ikke der i sted, hvor er den ta med henne? Wow! Jeg kan booste. Oh my god, se på meg! Wow! Hvor kommer vi nå? Jeg håper jeg kommer til et superspennende sted. Eller tar man bare tilbake igjen. Wow! Jeg klarte det! Oh my god. Oh, dette var skummelt. Wow. Ok. Yay. Da er jeg tilbake til start da. Det var ikke meningen. Jeg føler ikke at jeg får sånn super mye ut av å løpe rundt her. Men det er jo chill da. Det er chill å løpe rundt her. Så håper jeg det kommer noen flere sånne ordentlige baner etter hvert. For jeg tror det skal være liksom ordentlige baner du spiller her. Åh, jeg kan løpe opp på fjellet. Det er egentlig veldig greit. Men... Og jeg tror jeg må ha
Ring Dash, det tror jeg ikke jeg har enda, så jeg satser på at jeg ikke får gjort den der. En hemmelig rail. Ok, let's go. Psyloop, er det Psyloop det heter? Ja vel, Psyloop. Bruk Psyloop in combat. Det skal ikke være så vanskelig det egentlig. Så lenge det er innenfor cirkelen skal det gå. Ok, det funket. Det gjorde ikke mye skade, men det trippet dem opp, holdt jeg på å si. Så det kan være nice for å stoppe fiendene in sin tracks. Selv om de ikke gjorde så mye skade, så lå de jo bare på bakken og kunne ikke runde tilbake igjen. Så sånn sett er jo det veldig nice, egentlig. Ok, hva er dette for noe rart? En stor, dette er en bane. Dette er sikkert sånn cyberspace som du snakket om. Hvor har jeg fått disse fra? Det vet jeg ikke, men jeg hadde tydeligvis... Jeg hadde det jeg trengte. Nei, det hadde jeg ikke. Ok, jo, jeg fikk den kanskje fra bossen. Nå kommer det boss til. Det er jo veldig passende. Det der så ikke fair ut. Tower. Så fine navn. Ninja og Tower. Ok, det var jo lett. Det var ikke noe vanskelig. Nice! Dette liker vi. Vi kan jo bare stå her. Den gjør ikke noe skade for meg. Der, hei, det er ikke lov å dytte meg bort. Hva er det du tror du driver med? Wow! Ble det med? Åh, nå er det en ting der som går opp og ned, ja. Ah, så jeg burde sikkert liksom gå litt vekk innimellom. Åh, oh, fort deg! Drep den før den ble tatt, Sonic! Åh, den er så nesten død. Den er død! Det er overraskende nok. Det ser kanskje ikke så impressive ut på skjermen, men... Det føles veldig digg faktisk, combaten. Overraskende nok så føles combaten i Sonic-spillet bra ut. Vanligvis er jeg vant til liksom, det er liksom å hoppe på en enemy sånn dev, liksom. Men det passer. Overraskende passer combaten. Ikke verst. Første banen var Green Hill Zone. Hva er det vi kommer til nå, tror jeg? Lock on. Hæ? Hva? Jeg er skuffet! Og det er training, ja. Det er training, jeg bare sånn, var det banen? Jeg bare sånn, nei! Og ikke det. Åh, det er denne! Åh, jeg husker ikke helt hva den heter, men den er kul. Denne banen er skikkelig kul. Jeg må treffe den. Nei, Sonic. Denne banen her er veldig kul. Jeg husker ikke hva den heter. Den der er Sonic Generations, vet jeg. Den er fra Sonic 3 eller noe. Husker ikke helt. Husker ikke nøyaktig hva den heter, men det er en veldig kul bane. Og jeg er ikke noe flink med kontrollen enda. Så bear with me, jeg skal prøve det bedre etter hvert. Oi. Alt i Sonic-spill så lønner det seg å ta the upper routes. Det er som regel bedre. Nice. Plopp. Nå snakker vi. Nå er det liksom et sånn ordentlig Sonic-spill. Dette liker vi. Jeg lurer på hvor mange sånne cyberspace-baner er det. Om det er mange liksom, eller ikke. Der fikk vi en rød coin. Nice. Boing. Ok, vi prøver speedrunne. La oss prøve å være så raske vi kan. Wow. Oh my god, nei, jeg hoppet for langt, jeg boostet. Jeg skulle ikke ha boostet der. Den boosten kostet meg den røde ringen, så det skulle jeg ikke gjort. Ja, haha. Dude, jeg var ikke, oi. Jeg skulle si, jeg var ikke så revet, og så løper jeg rett inn i den. Åh, det var en ganske kort bane da. Jeg vet ikke om alle baner kommer til å være sånn kort, eller om det kommer til å være noe lengre. Ja, det var ikke sånn veldig bra, jeg tok skade der, så var jeg ikke sånn kjemperaskerer. Åja. Ah, så jeg er klar på 55 sekunder så har jeg fått S-rank. Wow. Jeg er Sonic. The Hedgehog. Ok da, cutscene. Fikk to Vault Keys. Hva er det de brukes til da? Vault Keys? Åh, Chaos Emeralds. Ser ut som vi åpnet opp et helt nytt sted på kartet, men hva er det der borte? Det er noe som lyser grønt. Hva kan det være for noe? Men det er veldig nice at jeg lærte meg hvordan jeg gjør sånn light speed dash da, men hva er dette for noe rart? Oi!
Det så ikke ut som det var noe... Hva er dette for noe? Er det sånn? Nei, vent. Skatt. Som sagt, jeg vet fremdeles ikke hva disse hjertene... Jeg vet ikke hva disse er til, men jeg samler de. Ok, hvor skal jeg nå? Sunny! Oi. Nå føler jeg at jeg bare går i ring. Og der er brua! Der borte! Hvorfor fortalte du ikke meg det spill? At brua var her borte? Du kunne ha sagt det til meg. Hallo? Ja. Jeg skjønner ikke hvorfor det ene steget ikke funket. De andre stegene funket helt greit, men liksom det ene steget... Nei. Dette steget vil jeg ikke løpe opp. Wow! Oi, oi, oi. Du, kamera. Please, samarbeid. Vi fant noen greier, men hva er dette for noe? Hvorfor finner jeg alltid ting som tar meg tilbake igjen? Den veien, vi skal opp til venstre, ser det som. Skal vi liksom opp den veien her? Det så litt mer lovende ut. Jeg hører noe. Er det The Chaos Emeralds? Det kan være det! Oi, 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 oi. Hva er det jeg gjør for noe? Hæ? Hvilke skapninger? Gather Cocoa to strengthen Sonic? Hva? Jeg tror jeg fikk tak i noe som ikke jeg så. ok, jeg ser den, men. Er det disse? Er du en Cocoa? Du ser, de minner meg egentlig litt om Koroks. Hva, det er mange av dem her, jo! Det er mange av dem her. Hva skjer hvis vi bruker en walkie her? Kult. Jeg skjønner egentlig ikke hvordan Chaos Emeraldene plutselig er på et helt annet sted i hvert eneste Sonic-spill. Liksom, hvem er det som flytter rundt på disse Chaos Emeraldsene? Det er noe jeg alltid har lurt på. Liksom, hvordan havner de der de havner? Herfra kan Sonic utforske øya og samle Chaos Emeralds. Prøv å løse challenges for å unngå å bli fortapt. Ok, det får jeg gjøre. Jeg vet ikke, dette mappet minner meg om et eller annet spill jeg har spilt. Oi, hvor kom dere fra? er dere alle de jeg har samlet? Men jeg vet ikke helt hva det minner meg om et eller annet. Det er sikkert et eller annet Tales-spill. Jeg tror det minner meg litt om en del av Overworlden fra Tales of Zestiria eller noe sånt. Jeg vet ikke, jeg bare får litt sånn vibber. Litt sånn vibber fra det. Ok, det er masse vi kan gjøre her. Oi, enemies! La oss ta dem før de spawner inn. I think that's a strat. Oi, var den der? En mekanisk like-like. Seeds and Hermit Cocoa. Find the red seeds of power and blue seeds of defense strewn about island. Bring them to Hermit Cocoa to raise Sonic's attack and defense. Det er sikkert dette jeg har plukket opp. Det er sikkert det der. Så de tingene jeg plukker opp er sikkert sånn jeg kan gi til den tingen de snakket om. Jeg regner jeg med. En hunch i hvert fall. Jeg skal drepe den tingen! Hvorfor gjorde... Jeg skjønner ikke, jeg trykte på firekamp, men jeg ville ikke bruke homing attack. Og nå mister jeg masse ringer. Kom deg vekk! Den kommer til å bruke static attack. Det er ikke bra! Vekk, Sonic! Ok, kan vi gjøre sånn her? Smak på denne. Vet du, det så ut som det funket på... Oi! Asura! Jeg hadde ikke tenkt å aktivere deg enda. Jeg driver og slår vennen din her. Liksom, hvor mye... Den får jo tilbake alle! Hvordan skal jeg få tatt den da når den bare regenererer? Nei, vet du hva? Jeg driter den tingen der. Det går jo ikke. Ta den her scenen er sikkert mye lettere. Den her må være så mye lettere å ta. Det er jeg nesten sikker på, liksom. Se. Så mye lettere. Jeg ser ingenting! Jeg må bare gjøre sånn her. Jeg må få gjøre sånn her. Kom igjen da. Hæ? Hva er det jeg gjør for noe nå? Jeg ser ingenting. Jeg gjør noe riktig, tror jeg. Jeg fikk en ting! Og så må jeg komme meg opp her! Og så må jeg bare løpe opp her, men det er jo ikke noe vanskelig, egentlig. Hæ? Oi! Feil knapp. Og så er det meg som ikke husker knappen heller, da. Det funker jo veldig dårlig! Haha!
Smak på den. Oh, da mistet den hele armen sin. Det var ikke klar over. Oh my god. Au! Men ja, lock-on. Eller jeg mener, lock-on funker jo ikke ordentlig. Jeg prøver, det sto jeg skal trykke inn R for lock-on. Jeg føler ikke at den gjør det, for da burde kamera snu seg automatisk, ikke sant? Hvis man locker on, så skal kamera følge noe, men jeg må snu det manuelt. I must turn it manually. Det liker vi ikke. Whoa! Ok, la oss løpe. Åh, oh, ikke snu kameraen nå da! Den var jo ikke noe vanskelig egentlig, den sto bare så... Den så så stor ut, men... Hva? Hva ble jeg tatt av der? Det var jo ingenting som tok på meg der! Jeg var ikke i nærheten av de røde tingene. Nå begynner jeg å bli lei av den tingen også. Kan du slutte å dette ned, Sonic? Vi skal ta den tingen. Du kan ikke falle ned! Ta den, ta den, ta den, ta den, ta den. Sånn. Men nå må jeg ha ringer, fordi jeg dauer. Bare går vi rett i midten. Det burde jo gå... Hva? Hæ? Hva? Og så får jeg prøve å komme oss opp her, da. Jeg tror vi klarte det stav, faktisk, men så dauer jeg. Oh my god. Åh, det her var skikkelig plagsomt. Det var ingen som sa til meg at jeg bare kunne gå opp veggen her. Jeg begynner... Du aner ikke hvor lei jeg er av den bossen her. Sånn sykt, liksom. Ok, sånn. Nå gikk det ganske greit, så er det bare den siste der igjen. Men det virker som den vil at jeg skal løpe opp over kroppen i stedet for. Wow! Ok, nei. Ja! Nei! Kom deg inn der! Åh. Kom du... Sonic... Minnet blir ganske lei. Jeg skjønner ikke noen ganger så... Hva? Hva så tok meg der, liksom? Ok. Sånn. Det er bare sånn... Jeg vet liksom ikke hva jeg skal gjøre nå. Der var det ingenting. Seriøst? Det var ingenting der? Ok, det virker som jeg ikke burde booste. Det virker som at når jeg booster, at det ødelegger ting av en eller annen grunn. At jeg bare skal løpe vanlig gjennom de blå ringene, så booster de for meg. Fordi alt når jeg prøver å booste opp der, så har det gått helt dritt. Men jeg fikk tatt den da, men oh my god. Det var unødvendig mange forsøk. Kjente jeg ble ganske så frustrert, for å si sånn. Og den her er sikkert bare sånn, mal alle i riktig farge eller et eller annet, hva? Ui. Dette er ikke noe vanskelig. Jeg tror jeg fikk det. Jeg så ikke den der. Jeg så seriøst ikke den der. Men da fant vi ut hvordan vi... kom oss opp her. Hva er disse tingene for noe? Purple coins. Er dette Super Mario Odyssey? Purple coins er unike penger som er brukt i Purple Portal. Samle så mange du kan og søk for de hemmelige portalene. Ok. Plopp. Vi får se hva de gjør etter hvert. Å nei, der er den tingen der borte. Jeg skjønner ikke helt om jeg skal ta den. Jeg føler at det er et eller annet... At den brukte noen spesielle... abilities for å ta den, for jeg angrep den kjempemasse uten at den mistet liv, liksom. Så jeg vet ikke helt hva greia var. Betyr det at det er en Chaos Emerald der borte? Mest sannsynlig. Men vi har også noe her borte. Vi må nesten klatre den tingen her, da. Du, det er overalt, jo! Men vi kan gå bortover her og se hva som er denne veien, fordi jeg har lyst til å klatre på det tårnet i hvert fall. Det tårnet der så veldig nice ut. Jeg bryr meg ikke om de enemiesene. Hva skjer her? Plopp. Ok. Kamera var ikke med meg der. Vi prøver en gang til. Men vi må gjøre det her først da, kanskje. Hva er dette for noe da? Må jeg snu på noen greier? Har jeg tid på meg? Hva er det for noe? Ok, vi må tydeligvis kjappe oss. Ok, la oss se om vi finner ut hva det der er for noe. Ok, det var ikke noe vanskelig å komme hit, men liksom... Og det var bare en challenge, liksom, og det var alt. Det så ut som det var noe veldig spennende, men det var ikke så veldig spennende. Så dette er basically open world Sonic, er det du skal fortelle meg. Det er i hvert fall sånn det virker. Ok, denne tror jeg ikke er verdt i, så la oss avslutte denne videoen med å prøve denne cyberspace-banen. Det tenker jeg kan være en grei avslutning. Ok, da lærte jeg at jeg kan parry også, jeg visste ikke at jeg kunne det heller, men nice.
Det er greit vi har det i loading-tiden, for da kan jeg liksom gjøre det, men... Åh! Vi tilbake i Green Hill Zone, bare at det nå solnedgang. Ok, vet du hva? Målet vårt bare gjøre det så fort som mulig. Det kommer sikkert helt fort der, dessverre. Det jeg regner med at det er sikkert mulig, tror jeg ikke det. Sikkert mulig på en eller annen måte. Ingen så det. Prøv det en gang til. Ok, vet ikke om det er mulig egentlig. Jeg føler ikke at vi fyker langt nok. At det er mulig. Ok, vi prøver så godt vi kan å gjøre det så raskt som mulig. Ok, nice. En rød mynt. Jeg tror for å få alle de røde myntene så tror jeg du, på hvert fall noen måneder så tror jeg du må ta og spille banen flere ganger. Det er jeg ganske sikker på. Åh, jeg fikk den ikke. Jeg rakk ikke helt å se hvor jeg burde gå der. For å være ærlig. Så jeg fikk ikke den røde mynten dessverre. Men det får bare være. Ok. So far, so good. Det går greit der da. Jeg føler ikke at det er så veldig optimal. Men det funker. Jeg tror det går en ødelegge broa å gå nede. Det gikk i hvert fall det i Generations. Men det er ikke sikkert den her er helt lik. Helt lik er det nok ikke, men det er lignes. Ok. Hva? Nei, da må jeg ta... Jeg var ikke klar over at det ikke var noe bakke under. Jeg tenkte jeg skulle trykke på runding for å komme meg fort ned til bakken. Vi prøver på nytt. Jeg skal ikke ha det der med i den runnen. Da har vi den røde pengen igjen. Så får vi se om vi klarer å gjøre det litt bedre den gangen her. Jeg skal ikke trykke på runding der jeg gjorde stav, for da datt jeg til min død. Så det var jo ikke sånn superbra egentlig. Nå fikk vi den nå. Allerede bedre. Allerede en bedre run. Men hvor var det dattene? Det var borte her et eller annet sted. Jeg tror ikke det er så veldig langt unna. Kan jeg løpe gjennom enemies når jeg booster? Det er litt usikker på. Vent. Åh, jeg kan gjøre dette. Åh, det var noe hemmelig der. Jeg visste det. Jeg hadde det på følelsen, skjønner du. Ok, men det var bra vi gjorde det allikevel. Ikke trykk på runding nå. Da dør du. Så det vil du ikke gjøre. Fikk 4 av 5 sånne røde, da. Det er ikke så ille. Hvor den første er, vet jeg ikke helt. Sikkert på en eller annen vei jeg ikke gikk. S-rank! Det er ikke verst, vi fikk nesten alle achievementene. Det eneste vi ikke fikk var find all red star rings, men det kan vi jo lett gjøre. Det er bare den første vi mangler, den er sikkert i starten et eller annet sted. I appear to be in a digital dimension. I've employed similar constructs in my own systems, but this is markedly more advanced. Note to self, don't admit that to anyone. The amount of data stored here defies quantification. But it won't stop me from trying. Ja, det der har jeg egentlig funnet ut av, at hver bane har egne missions, og vi får walkies per mission clear, så det er veldig nice. Jeg synes det er en svær skapning. Åja, jeg tror ikke den var så stor egentlig, den var bare veldig zoomet inn. Jeg hører flere da. Klink, klank, klunk. Lille penger. Det er den her. Men jeg tror ikke det er den som snakker heller. Her var det noen, det er 3 stykker som bare gjemmer seg her, de bare chilleren. Men, da tror jeg at jeg skal ende videoen her, folkens. Hvis dere vil se mer Sonic Frontiers, så kan dere si fra ned i comment-seksjonen. Så får vi se om jeg lager flere eller ikke. Tenkte i hvert fall at jeg skulle teste det ut, og det virker jo lovende, selv om det kan være litt frustrerende, men det blir sikkert bedre når jeg får lært meg liksom kontrollen ordentlig. Så takk igjen for at du så på, og hvis du likte, legg inn en liker, og abonner hvis du ikke er det fra før, så ser jeg dere neste gang. Ha det bra. We'll be right back.